så høyt i dag som skjer videoen her. Mitt navn er Fredrik L. Nordvind. Så for å oppsummere min første video av sesong 4, så kan jeg garantere deg underholdning av Fortnite på høyt nivå. Så for å si det enkelt, så er dagens video garantert en av mine beste videoer på kanalen. Og derfor så anbefaler jeg deg å se videoen helt ut, og klarer vi 1500 likes på videoen her, så beviser dere meg enkelt og greit at dere er den beste serien en YouTuber kan drømme om, og det vet jeg at dere klarer det like lett. Men nok snakk, vet du. Nå klarer jeg virkelig ikke å vinne lenger. Nå må jeg bare ta og vise dere det verste her. Så sesong 4, folkens, har bokstavlig talt krasjet rett ned i Fortnite, og det her er fantastisk, for akkurat nå er vi på vei ned mot krateret hvor meteoren har krasjet. Brace for impact. En forsker som bare det på hva i alle dager er det egentlig som har skjedd her? Veldig godt spørsmål, i alle fall vi tar og spiller litt grenne duo. Tenk deg hvis jeg har klart å truffe han der da, det har vært faktisk helt sinnssykt kult. Men det går bra, skal vi se. Oi, du. Skal vi se. Bam. Woo! Let's go, boy, let's go. Ok, kom igjen. Så kjører man nå. Gjør du det? Bam! 360! Ohoho! Det er 360 kill da. Finere kill enn redde. Har du ikke vært borte, eller? Ok, skal vi se her nå. Full fokus igjen, Fredrik. Full fokus igjen. Nå har vi tatt ut en. Kjempebra. Vi spiller duo forresten. Jeg har ikke klart å klare det. Beklager. Vi spiller duo Snowfield. Synes jeg at det er mot 200 stykker gjennom hele matchen. Vi får ta og se på hvordan det her går. Nå hører jeg at det blir fight der, så bare juling. I'm ready for fight, sier jeg bare. Hala på sånn. Den så vel ikke komme. Oh, den der svei. Gjorde du det? Der vet du, jeg beklager, jeg ble veldig, veldig stille her, men jeg må bare fokusere som bare det, for der vet du, en ting som jeg virkelig ikke liker, det er noen andre bruker der her, hva heter den der, Hop Rocks, jeg vet det. I alle fall, jeg kaller dem shards, for det ser ut som diamant shards, basically. Skal vi se her nå, Portafort, nydelig, den kan jeg bare kaste, for jeg vil egentlig ikke bruke den, ikke så veldig stor fan av den egentlig. Seriøst, dro den så langt? Ok, det var jo ikke helt meningen da. Woo, se der vet du, skal allerede, kjempebra, her har vi, ok, litt small shields. Ikke akkurat, enda mer. Ok, vi dropper snarperen. Beklager, vi gjør det. Siden det var veldig mange småskjøs her nå, 4 stykker, har nok da 50% to ganger. Så det er veldig, veldig greit, det er veldig, veldig fint, og da har vi, ja, mest sannsynlig tatt og wipet hele det krateret som er. Som regel så er det akkurat sånn til til det her også. Det bruker å være igjen en eller annen person. En eller annen plass her, så er det en og sånn. Det bruker som regel å være det. Hvor mye gir den her egentlig? Liksom et helikopter. Det må jo være et sykt mengde med steinen her da. Se der da. Så akkurat som jeg skulle si, så bruker det alltid å være en eller annen som er igjen. Det er det som er irriterende, vet du. De hopper jo så høyt, så det er nesten ikke vits å lage sånn der det finnes. De hopper jo bare, vet du. Hopper bare opp til meg og bare bang, og så er du død. Nei, men det kommer seriøst spillet hele tiden, vet du sånn. Det kommer spillet hele tiden, det er crazy. Så, det jeg skal ta og gjøre da, er egentlig bare å stikke litt av det vekk selv fra det her også. Spesielt så liker jeg den her chargen selv, eller hoproksa, beklager. Fra nå så kaller jeg det charge, ok? Ferdig, ok? Ferdig! Nordavind kaller det her for charge. Som jeg fortsatt, så er det her med materialer. Det er veldig, veldig konge å ha. Det er veldig kjekt å ha. Det er veldig, veldig lurt å ha. Så alltid når jeg bruker på en måte å gå videre. For en ting som jeg liker veldig godt, det er på en måte å liksom gå til sirkelen. Jeg liker alltid å være inne i sirkelen. Og det jeg mener med det er at liksom, jeg ønsker å gå til en. Jeg ønsker alltid å ha noe å strekke meg til. For å si det sånn der. Beklager den her egentlig effekten at jeg er på tar ting og sånn der. Jeg bare... Jeg har vært på trening i dag, ok, greit. Jeg har vært liksom... Jeg hadde en skitbra treningsøkt. Og så har jeg masse energi. Så beklager for det, folkens. Beklager for min heftige energi som jeg tilfører til dere i min video. Beklager masse for det, altså. Men jeg er bare så gira, og jeg er bare så glad å endelig være tilbake. For jeg har jobbet ekstremt masse siste tida. Og for de dere som ikke vet hva jeg jobber som, så jobber jeg som kokkelærling på en veldig kjent restaurant i byen. Oi. Hva var det? Hæ? Hva var det nå? Ikke skrem meg nå! Ikke tur med Nordavind! Men det jeg skulle si da, det er at jeg har jobbet ekstremt mange sidevakter som har vært det siste. Så da har det basically vært at jeg har jobbet fra 3 og alltid på jobben til 2. Så jeg har vært til å spise middag og sånn her. Så det er basically bare å være fra jobben til
ja, kommer de to som jeg drar i ett, ja, cirka ett, og så er jeg på jobb til to, og så begynner jeg klokka tre, og slutter jeg halv tolv, og så er jeg med cirka i tolv, halv ett, ja, ish, der, og så er jeg egentlig bare å søve, og så er det repeat i en ukes tid, basically. Men nå har jeg en god del tid i vaktet, så da får jeg endelig produsert masse via TV-åker, og det gleder jeg meg så utrolig masse til. Jeg er også fri helg, som er superdeilig. 2000 years later. Ok, men siden vi er så nærmest ute skjev, så har vi dratt til Greasy Groove, for hallo, det er garantert folk der i Greasy, altså, det er det, altså. Hvor langt er vi inn i matchen nå? Vi er veldig langt inn i matchen, vi bruker alltid å være noen scavengers som er her i Greasy Groove. Skal vi se om jeg tar feil? Her er folk som er bygd, så det kan godt være at de har bare baila. Mest sannsynlig så har han det, at jeg er for langt inn i matchen. Jeg bare tar en liten, kjapp liten titt over her, egentlig bare for å se. Men her ser det bare tomt og slitent ut, ass. Her ser det tomt ut, dessverre. Her ser det veldig, veldig dumt ut. The North Wind is here. Where are everyone? Nei, vi kan til Tilted Towers. Men i Tilted Towers så har jeg altså absolutt ikke lyst til å dra. For det som er greia da, det er at når du ikke har vært i Tilted Towers lenge, så gjør de det om til sin egen lekeplass som dere ser der. Bygger bare helt ekstremt masse. Ok, nå skjønner folk dit også. Oh, det var ikke meningen. Det, altså, jeg har veldig lyst til å være i fight. Jeg har veldig lyst til å gjøre det. Men ikke i Tilted Towers etterpå når de har laget veldig masse her. Ai, se her, vet du, se her. Her har folk bygget seg. Å, fy steike, nå kommer jeg midt i fighten da. Ok, hvis jeg klarer å komme bak dem på et eller annet vis, da vil jeg si jeg klarte det. Men nå så ser det litt denne tist, ass. Nå ser det litt svart ut. Men jeg prøver i hvert fall, jeg prøver. Se her da. Hvordan skal jeg si da? Det er litt riske egentlig å stå der hvor jeg står. Jeg har med andre vært veldig dårlig plassering egentlig utenfor hvor jeg er. Altså, jeg har faktisk veldig lyst til å være med i fighten her. Bare bruke lunsjpennen og bare kjøre på. So just do it! Make your dreams come true! Ok, jeg gjør det. I do it. Hei, ok, nydelig. Han er ut, jeg vil ikke si det var sånn, både sånn skikkelig imponerende akkurat. For det var bare basically en veldig, veldig fin clean-out. Men det går bra. Der vet du, selvfølgelig. Der får jeg ut av det. Så hvis jeg skal klare å komme meg bort til han der da, på hvordan måten skal jeg ta og gjøre det? Det som blir litt sånn utfordring da, å gå liksom high, liksom low ground her nå, det er veldig, veldig skummelt. Men jeg tror hvis jeg skal klare det, så må jeg gå på siden her, ass. Jeg tror det igjen. Men det får vi bare vente og se på, ass. Vi får bare vente og se på det. Nei. Det kommer allerede ikke. Hvor skyter han fra? Hvor skyter han fra? Er det fra nedover? Det er fra der, da. Ja, så er det bare sniper, vet du. Hvor andre enn?
Får jeg bare ned han der nå, så blir jeg så utrolig glad. Men jeg tør liksom ikke, å fighte her. Beklager for at jeg blir jævlig stille nå, men det er bare sånn superfokusering på gang her, ass. Herlig! Fytti fløyta! Den der skadet meg hardt, ass. Den der skadet meg virkelig hardt. Det der var ikke artig. Det der var not fun at all. Skal vi se, bytte den med... Nei, vet du, jeg gjør ikke det. Vi gjør sånn her. Tre stykker igjen. Det er meg mot to andre, mest sannsynlig. Hvordan kjenner jeg til å gå, tenker jeg. Hvordan virkelig kjenner jeg til å gå. Men de to siste, da. De er helt sikkert under der. Der er den ut. Der var andre en. Der var andre en. Han traff meg faktisk jævlig bra. Han traff meg faktisk skummelt bra. Yeah, boy! Sesong 4, let's go, sier jeg bare. Kjempeartig, kjempekult, fri flate, så artig. Vet du, det her jeg elsker med Fortnite. Det her jeg elsker med å spille mot andre. Altså, nå kjenner jeg skikkelig. Jeg kjenner den konsentrasjonen. Jeg kjenner den her nervositeten av å spille mot to andre. Liksom, ha kontro på to stykker hele tiden. Det blir helt galskap, du aner ikke. Men det er så jævlig bra trening, og det er så utrolig artig. Når du slår av med en victory royale som å være sånn, fy flate startig, Så jeg håper virkelig dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så gjerne legger en stor tommel opp, gjerne legger en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne og abonner på kanalen. Men hvis du ikke har gjort det fra før av, husk å ta legge meg til Snapchat, husk å legge meg til på Instagram, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video, ok? Ha det bra.